det gikk jo som vi hadde planlagt. Spennende å se hvordan Jeg ble vel litt overrasket over at det var så fint i Ukraina som det egentlig var. Restauranter og kaféer og bensinstasjonene var åpne. Det var egentlig først når vi begynte å komme øst for Kiev, Dnipro, at du så tydelig at det var tegn til at det var krig. Det var jo positivt overraskende. Ja, at hverdagslivet gikk til synlighetene ganske upåvirket. Ja, de flinke på det, men det sa de også at de var veldig på at de skulle ta tilbake hverdagen, liksom at de skulle ikke la russerne ødelegge livet sitt, selv om flyalarmen går, ikke sant? Det gjorde de flere ganger, men da vi så jo bare hva alle andre gjorde, og når alle andre fortsatte å drikke kaffe, så gjorde vi det samme. Men det er jo liksom noe med å ikke la det påvirke livet mer enn høyst nødvendig. Så det synes jeg de var gode på. Så reiste vi av gårde med feltsenga og sovepose og en tanke om at den skulle sove i en mørk kjeller et eller annet sted, og så kunne en jo overnatte på hotellet og egentlig være på tur omtrent som en var i et land som ikke var i krig. Da. Så dieselen og soveposene, det dropper vi på neste tur. Så det hender vi sikkert opp med å sove i en kald kjeller uten sovepose. Og gå tomme for diesel. Så er det jo inspirerende å se hvordan jeg tek hverdagen tilbake, som begynner på. Det var jo rett nord for Kiev, der russerne kom inn veldig tidlig i krigen. Og der det da skjøt den store høyblokka. Nå har jeg begynt å bygge opp at det er i høyblokka vi sier til. Så det sier mye om mentaliteten når de bygger opp i landet mens det er i krig. Så fantastisk. Varmt folkeskap som har gått imot. Og så det som slo meg mest var egentlig det at det var liksom ikke utstyr vi kom med som var så veldig stas. Jeg var glad for det selvfølgelig, men det var liksom det at det kom noen helt ned til dem på en måte og viste at vi visste om dem og at vi kom og ga dem noe. Det var kanskje det fineste liksom, at det var ikke nødvendigvis hvor fancy ut som vi hadde med oss, men det var liksom det at vi hadde tatt turen helt fra Norge ned dit for å levere det til dem. Så ja. Bra, skal vi reise på en ny tur da? Det får tiden vise. Ja. Det var en fin tid å reise på i hvert fall, så hvis vi skal reise så må vi sikte oss inn på neste år på samme tida. Det må vi gjøre. Da var det både fint vær og... Det er ingen tvil om at hjelpa trengs. Man bare håper på at ting roer seg kjapt. Så kan vi håpe at neste år så trenger de ikke noe hjelp, for da er krigen over. Det går jo selvfølgelig an å håpe. Ja, enig.